Hi everyone. Hey, everyone. Hi. It's nice to be here with family. Det er hyggelig å være her med familien. To just share what God has put on my heart. Og bare dele hva Gud har lagt på hjertet mitt. Yeah, and I hope that it, for most of all, that it would be really like encouraging for everyone. Og jeg håper at det skal være oppmuntrende for dere alle sammen. Yeah, and that Christ would even more shine in our hearts. Og at Kristus skal lyse enda lysere og sterkere i våre hjerter. So the topic today, or how I would put it, liksom så på en måte det jeg ønsker å snakke om i kveld, det jeg vil sette ord på, is who is our father? Det hvem vår pappa, hvem vår far? Or who is mentoring us? Eller hvem det som vår mentor eller veileder? Who's counseling us? Hvem det som gir oss veiledning? Yeah. Hvem som gir oss veiledning? And who do we think like? Og hvem det vi tenker som? You know, and for me, I think it, to kind of understand, like, that a lot of times our hearts can be sincere. Og liksom det jeg ofte tenker på at mange ganger kan våre hjerter være oppriktig og ærlige. Really for God. Og det for Gud. But we can live at times in our mentality. Men noen ganger så kan vi i vårt sinn live in opposition of the kingdom of God. Kan vi faktisk leve i motsetning til Guds rike eller Guds plan? And like okay, how does it look like? What does that mean? Men okay, hva betyr det liksom? Yeah, it always starts in the beginning of the garden. Alt begynner alltid i Edens hage. With Adam and Eve. Med Adam og Eva. And for me, what has been the greatest revelation, I think, for me, when it comes to identity. Og hva har vært den største åpenbaringen for meg personlig når det kommer til identitet i Kristus? Is to understand that the impact of the of when Adam and Eve fell away from God, the impact on humanity was much greater than we think it was. Og det det at faktisk at når Adam og Eva spiste av den frukten de ikke skulle spise, så ble fallet fra Gud mye, mye, mye større enn hva vi noensinne klarer å tenke. Yeah, really, yeah. And the image of God that was in man was lost. Og det bildet som virkelig var Gud i mennesket ble helt komplett borte. And instead of you, we as humans, taking on the image of God. Og i stedet for at vi da skulle leve i den naturen som Gud. We took on actually the nature of God's enemy. Så tok vi egentlig på oss da naturen til Guds fiende, djevelen. And then and the reality is actually we are trained and schooled by God's enemy. Og gjennom det så ble vi faktisk opptrent og skolert av fienden. And that's why a lot of times when we come to Jesus. Og derfor kan det være så at noen ganger når vi faktisk kommer til Jesus etter hvert. And then we experience God's truth. Og så liksom opplever vi Guds sannhet. And for us it's like, oh, this is completely like 360 degrees from what I know. Or 280. Når vi faktisk kommer til Jesus, det som at den nye sannheten som vi på en måte møter, komplett, fullstendig, annerledes, motsatt til hva vi har levd i til den dagen. Mm. Yeah. Exactly. And to put it in a better way, perspectives. Og for å liksom snakke om det i klarere perspektiv. That like our whole life until Christ. At hele vårt liv til møte med Jesus. Was actually trained up by a lie. Har faktisk, kilden til livet har vært litt opptrent av løgn som løgnens far. Exactly. So it's almost like, because the Bible says, it's when we come to Christ, that is when we become alive. For Bibelen klar og tydelig at det når vi kommer til Kristus som vi faktisk begynner å leve. You know, Ephesians talks about you sleep awake for Christ has come. I don't know if I'm correcting it perfectly, but what it's talking about is that like that we were dead and now because of Christ we are awake again. For Bibelen snakker tydelig om at liksom, kom og våkne opp du, kom ut fra slumringen din og våkne opp til lyset, for lyset har kommet.
Exactly. And that is it. So it's in Christ that we find who we are. So det er I Kristus som vi finner hvem vi er. So it is in Christ that we become alive. Det er I Kristus som vi faktisk kommer til livet, til ekte livet. So it's actually until we meet Jesus, it's there when your life starts. Actually. Så det er faktisk når vi møter Kristus som det ekte livet kan begynne. And that's why it's so important that when we come to Christ, that our minds get renewed. Så derfor det så viktig at når vi nå har kommet til Kristus, at vårt sinn faktisk begynner å bli fornyet. Because it's important for us to for our minds to get renewed. Det kjempeviktig for vårt sinn å bli fornyet. Because if not, fordi hvis ikke, Jesus was talking about it. Yes, you can't have new wine in old wineskins. Jesus hadde en lignelse der han sa sånn, dere kan ikke ha ny vin I gammel vinsekk. You have to have new wine in new wineskins. Dere må sette den nye vinen I nye vinsekker. So what does it mean? Så hva liksom betyr det? At least how I understood it, or come to understand it. Så som jeg på en måte har skjønt det. Is that you can't have a new life with an old mentality. At du kan ikke ha et nytt liv I et gammelt sinn. I en gammel mentalitet. Because otherwise that life will be ruined. Fordi hvis du har det gamle mentaliteten I det nye livet, så blir det nye livet fordervet. Det blir går til grunne. And that has been my experience with my own life personally. Og det har vært min egen erfaring I mitt liv. How I've been actually realized that I've been trained by a lie. At jeg kunne se I livet mitt at jeg har faktisk blitt opptrent av løgn. Or about who I am. About om hvem jeg How I interact in relationships. Hvordan jeg interagerer I relasjoner. How I am towards my wife. Hvordan jeg mot min kone. How I am to my with my parents. Hvordan jeg gentemot mine foreldre. How I am towards family members, friends. Hvordan jeg mot andre familiemedlemmer eller venner. Yeah. And a lot of times the lies is covered. Og mange ganger disse løgnene dekket, de tildekket. And a lot of times it's hidden. Og det gjemt bort på en måte. And it's not that we are evil or like trying to be mean or anything like that. Og det ikke sånn at liksom vi onde eller at vi liksom prøver å bare skjule det vekk liksom. No, the heart is pure. Hjertet rent. But it's just the lie that is hidden from us. Men noen ganger så det disse løgnene som faktisk gjemt bort fra oss. Vi skjønner ikke at det løgner. So and it's only God that can reveal that to us. Og det bare Gud som faktisk kan åpenbare det for oss. And help us to see actually, but this is a lie and this is who you are. Og hjelpe oss å se hva som løgn og hva som sant, og hvem vi virkelig Exactly. Yeah. And most of the times it's hidden in our culture. Veldig mange ganger disse løgnene gjemt I kulturen vår. It's traditions. Gjennom tradisjoner, hvordan vi alltid har gjort ting. Stereotypes. Gjennom stereotyper, hvordan sånn og sånn skal være, bør være. How it is in your upbringing, family-wise. Hvordan det I familien din, arven din, som du har fått. Friends that you grew up with. Dine venner, vennegjengen din. Community. Hele liksom samfunnet rundt deg, de sosiale normene. Yeah. So and that's where like now when we come to Christ now it's the time to understand okay who am I now? Och det när vi kommer till Kristus så vi faktiskt kan börja och se på dessa tingen och börja och grava och se vem jag på äkta. And to kind of would you say all of it everything that now I've been talking about to kind of make it more clear I will use my own life. Og nå ønsker jeg på en måte, med det som jeg på en måte har snakket om nå, ønsker jeg å dele litt fra mitt eget liv, hvordan det har sett ut I mitt liv. Yeah, to put it more in a better perspective. So for å sette liksom litt mer klarere perspektiv, so hvordan det kan yeah, se ut. So it's easy to understand. For å skjønne. Yeah. I come from, like everyone else, I come from South Africa. Så det klart og tydelig at han fra Sør-Afrika, for han brun. Exactly. Exactly. And, but also growing up in South Africa, there's a lot of stereotypes and a lot of mentalities when it is concerning being a male. Og det veldig mye kulturelle stereotyper når det kommer til å være mann I Sør-Afrika. Very male-dominant culture. Det en ekstremt mannsdominerende kultur.
Women have no right. Damer har på en måte ingenting å si noe om. They are not equal to males. De er absolutt ikke i likestilling til menn. They don't have a voice. Har ikke mye om en stemme. So now, me growing up, I saw this in my house, right? My father was the male, and like, I learned from him now how to be a male, right? Og det var jo sånn jeg vokste opp, liksom. Pappa min har jo på en måte levd ut den her type stereotypen i hjemmet mitt, så det er sånn jeg vokste opp og sett hvordan er en mann hvordan er man? And why do I pick him as a source of identity? Because he's my father, and instinct somehow, I'm trained somehow to think that he is the ideal image of who I am. Og hvorfor liksom ser jeg på han? Jo, fordi han er jo min far, han er jo min pappa. Og det er på en måte noe som instinktivt som sier at, ja, men han er jo, jeg er jo som han, så jeg må jo bare ta fra han, og ta etter han. So for me, like, to wash dishes, to cook, that was a no-no. Så for eksempel hvis for meg å ta opp vasken eller lage mat, det var liksom, nei, ikke det helt annet. That's for the ladies. Det gjør damene. I'm not a lady. Ja, jeg er ikke en dame, så det gjør ikke jeg. No. And also, like, women don't have a voice, so as soon as a lady was speaking, it's in here and out this way. Og siden damene ikke har noe å si noe om, så var det hvis en dame eller jente sa noen ting, det var liksom inn her og ut der. Ferdig med saken. And jealousy in our culture was a big thing. Og jalousi i min kultur, kjempestor. Because it's very competitive in that sense. For det er veldig stor konkurranse. And everyone, and it's a lot of utro. Det er mye utroskap. Yeah, a lot of cheating. A lot of cheating in our culture. Og det er veldig mye utroskap. Veldig mye å gå bak ryggen og gjøre sine egne greier. A lot of trust issues. Veldig mye sånn, man kan ikke stole på hverandre. Man kan ikke stole på ord eller på handlinger eller noen ting. Exactly. And also, women have a very, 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 like, males have a very, very oppressive view against females. Og mannfolk har generelt en veldig sånn nedlatende syn på kvinner. Yeah, and I didn't need to go outside my house. It was in my house that I saw it, how my dad was interacting with my mom. Og jeg trengte ikke å gå langt for å se at det var sånn. Det kunne jeg se i hjemmet mitt, hvordan faren min var mot moren min. And then this is how marriage looks like. Ja, det er jo sånn ekteskap ser ut. Deilig. This is love. Oi, det er kjærlighet. But when I came to Jesus. Men når jeg kom til Jesus. I understood, but this was a lie. Så skjønte jeg, men det her er jo faktisk en løgn. Det stemmer ikke. Noe er feil. But it took me time to understand this. Men det var ikke sånn at jeg skjønte det med en gang. Det tok faktisk tid. Because it was so deep in me, this way of thinking. For den her måten å tenke på var liksom dypt rotet i meg. Det var liksom meg. Det var sånn jeg tenkte. Yeah, because I saw it time and again. Like, how my friends act with their girlfriends, how my father act, how my uncle was acting with his wife. All of this, I saw this image of stereotypical marriages time and time and again. Fordi jeg så mange av disse stereotypiske ekteskap, så det var ikke bare faren min og moren min, men det var liksom min onkel, med hans kone, det var hvordan mine venner behandlet sine girlfriends. Kjærester! Yeah. Så jeg så det liksom på repeat da. Mm. So then now, when I came to God, I was born again, I have a new heart, I want to live for Jesus. Så nå da, så jeg har kommet til Kristus, jeg har et rent hjerte, jeg vil leve for Gud. But my mentality was in opposition of the kingdom of God. Men min mentalitet var i sterk motstand til Guds rike og Guds veier. Because all the time, every time when I heard about God's word, I was constantly defending my culture, the lies, constantly defending. Fordi når jeg hørte liksom Guds ord og hvordan liksom ting skulle være, da, hva Guds ord sier om for eksempel ekteskap, så var det som at jeg hele tiden var sånn, men min kultur på en måte forsvarte denne løgnen i hvordan jeg hadde vokst opp, hvordan jeg hadde sett ting være. Det ble forsvaret. Exactly. For me, I remember
how my mentality was towards women before. Och jag vet ju hurdan min mentalitet var gentemot damer för jag kom till Gud. And I believe this typical stereotype about a male. Och jag levde och tänkte att sån här som man är, ett sån man. Males always lust after females. It's, ja, men bara lyster efter damer och vill bara ha damer på dem. It's just something you can't help him with. It's just instinct. Det är bara instinkt. Det är bara instinkt. Du kan inte hjälpa manfolkena med det. Det är bara sånt de är fett. It's just chasing. It's just. Det är bara jakten på de damerna. Det är gott kött. It's perfect for hunting. Perfect for hunting. Väldigt god på jakt. But then God had to sit down with me. Men Gud måtte sitte ned med meg. Eller jeg måtte sitte ned med Gud. Because constantly I read in the Word of God. For jeg gang på gang leste I Guds ord. About purity. Om renhet. And how to view one with each other. Og hvordan man skal se på hverandre. Not with your own selfish lust. Ikke med din egne liksom selvsentrerte lystfølelser. But when you look at the when you look at people, you look at women, males. When you look at damer, for example, jeg som mann ser på en dame. That when I look at the, I look with love. At jeg skal se på henne med kjærlighet, faktisk som en søster. Not with lust. Ikke med lyst. But the only way for me to understand this, he needed to take me back to the Garden of Eden. Men den eneste måten jeg kunne skjønne dette var at Gud måtte faktisk ta meg tilbake til Edens hage, der det alltid begynner. Because he was saying, when I made Adam, men han sa til meg, fordi når jeg lagde Adam, I didn't make when I made Adam, I made him in the fullness of my love. Fordi når jeg lagde Adam, så lagde jeg han fullhet, helhet av min kjærlighet. So Adam was full of my love. Så Adam var full og komplett og hel. So which means, so when then God said, now it's not good for me for Adam to be alone. He needs a female, right? Så sier jo Gud at ja, men det ikke bra for mannen å være alene. Jeg må jo lage han en kompatibel exactly. Bedre. Yeah. But how I understood it was because Adam had a sexual need. That's why God made Eve. Men jag I mitt upptredande gamla sin tänkte att jag Adam hade ju ett behov som måste täckas sexuellt. Så sen så måste Gud laga Eva. But that's not what God means. Men det var inte det God, det Gud hade, det var inte det därför Gud skapade Eva. It was because Adam was so filled of God's love that love needed to be shared. It couldn't just be kept for itself. Men sannheten den at Adam var så komplett og så full av Guds kjærlighet, han var jo skapt I Guds bilde, at denne fullstendige kjærligheten måtte deles og gis til noen. Det var ikke et behov, han måtte gi det til noen. Exactly, and that's how I understood it. When I understood it, I was like, oh, wow. Og når den på en måte sannheten kom inn I mitt sinn, så var det som at noe åpnet opp, og det var sånn, at det sånn, det sånn der. Exactly. And also this one other thing I remember that how I was living was jealousy. Och jag husker också att något som var en stor grej för mig var jalousi som var en stor del av kulturen min. And when me and Sarah got married. Och när jag och Sara giftet oss. And Sarah was married before, I gave it all. Alla vet att Sara var gift förr. Och jag visste också det faktiskt. Nej, det var inget hemlighet. Ja. But how can I say, because of my cultural perspective. Men på grund av mitt kulturella perspektiv. I had a reason to be jealous. Så hade jag nog en grund till att vara jaloux. Why is she still talking with this guy? Varför snackar hon fortsatt med den gamla exen? Why does she have pictures? Why is there still pictures there? Varför har hon fortsatt bilder av den gamla tiden är fortsatt? And for me, I was 22. I'm like, how can you do this? Och för mig var det sån, hallå, hur kan du Sara göra det här? Hur kan du göra det mot mig? And all the time, like we was fighting constantly. Och vi hade många krangel om akkurat detta här. And then even I was like, okay, we need to talk with a leader.
Og det var så intenst, det var så mye krangel at det var sånn, nei, men vi må ta inn noen andre i den her liksom kranglingen, for vi kan jo ikke finne en vei. And then I was talking with a leader that is like, I've been with the Lord many years, and yeah. Og så snakket jeg med en leder som vi har stor tiltro til, som har vandret med Gud lenge, og som virkelig er en person vi ser opp til. And I was explaining the situation, and I was telling him, what do you think? Og jeg forklarte situasjonen. Liksom, hva tenker du om det her? At hun ikke har radert hver eneste bilde av hennes liv før hun gifte seg med meg. He was like, you're right, Conley. Og han sier, men selvsagt, Conley. You have a right to be jealous. Du har rett å være sjalu. Fordi alle menn elsker sin kone og vil jo ha sin kone for seg selv. Exactly. But when I read the word of God, it cancels out jealousy. There is no room for jealousy. Men i Guds ord så det faktisk ikke noe rom for denne typen jalousi. Det ikke rom for det. So then God again had to father me. Og Gud måtte da være min far innen dette området og snakke med meg og lære meg. To show me, hey Conley, jealousy has to go. Og han måtte snakke og si, Conley, jalousi må gå. Det må vekk. But in my flesh, I want jealousy to stay. Men i meg selv, i min kropp, så vil jeg at den sjalusien fortsatt få være der, den sjalusien, for det var jo meg, liksom. But God's truth is like, no, it has to go. Men Guds sannhet sier, nei, det må vekk. And then God was fathering me through this lie. Og Gud var min far, og han vandret med meg gjennom denne løgnen. And then what he was explaining to me, og hva han forklarte for meg, was again, what I'm protecting is a cultural belief. Og han viste meg at det jeg nå på en måte beskytter med klør og nebb, faktisk en kulturell løgn. Of a stereotypical male. Om en stereotypisk mann. And this is not the kingdom. Og det ikke noen ting med Guds rike å gjøre. And then he was showing me, Conley, what is behind this lie, actually? Why, what is helping to protect this lie? Og så begynte han å vise meg, hva det som hjelper å på en måte vokte den her løgnen? It was insecurity. Det var usikkerhet. I was insecure. Jeg var usikker. And I was comparing myself. Og jeg sammenlignet meg med andre. And I didn't know who I was in my identity in this area. Og jeg visste ikke helt at hvem jeg var innen det her området. Så visste jeg ikke hvem jeg var. So, and that's why I was, yeah, now living, yeah, yeah, exactly. I didn't know who I was in this area. And then God had to just father me. But this is who you are, Conley. This was, jealousy was never who you were. That's never who I made you to be. Så Gud måtte vise meg at denne tingen med sjalusi var faktisk aldri noe som jeg var skapt for. Det var aldri en del av den originale meg, men det var noe jeg hadde blitt trent opp til gjennom hele livet. Hele livet hadde jeg sett det, men det måtte legges vekk med hjelp av den ekte faderen. Exactly. And also, how can I say, the other lie that for me, it was also really, what you say, again, against the opposition of God, but without me realizing it, living for time against the kingdom of God. Og så en annen løgn som virkelig, som var rotet i den jeg var, mitt gamle jeg. Was it males don't have emotions? Det var at mannfolk har ingen følelser. Nothing, nothing, nada. Det zero, null, null følelser. Just completely rock. Bare stein, og mye lyst. Exactly, that's all. Den eneste følelsen, lyst. Exactly. Ellers bare stein. Exactly. And that has been for me a problem my whole life. Og det har faktisk vært et problem hele livet. And it only changed until I came to Jesus and actually met my wife. Og det begynte å forandres den dagen jeg kom til Jesus, men når Gud også satte meg sammen med kona mi. Og så sa vi, yeah, because I believe like God wouldn't give me a female that has emotions and capacity of emotions to relate and feelings, love and all of those stuff, and then give a husband who can't. How will they interact? How will they be connected to each other? And so either it must be one of them must live in a lie. Mm-hmm. So, liksom, hvis vi tenker på at Gud skapte
kvinne, man och kvinna. Och hvis vi tänker då att en kvinna har mycket känslor och uttrycker mycket och har för exempel visst behov. Och så skapar Gud en man som inte har behov och ingen känslor. Hvordan ska de då hänga samman? Virker det vara ett bilde som faktiskt Gud har skapat eller virker det vara ett skevt bilde? Och då måste det betyda att en av de är fel. Mm. And actually, the one that was failed was the male. Och den som då var fel var ju då mannen I detta tillfälle, den här kära mannen. Yeah. But in a loving way, God again comes and fathers me. Men I en kärlighets på en kärleksfull måte så var Gud en god far för mig. Yeah. And he was using my wife. Och han brukte också kona mi. To call out that what he has built in me. Och faktiskt kalla ut på det som på något sätt var den originala identiteten men som inte hade fått ta formen då. Exactly. Because I constantly believe no males I don't have feelings and if I have feeling the males that does have feelings they are weak. Fordi jeg var sånn at jeg tenkte at nei, men mannfolk har ikke følelser, og de mannfolk som har følelser, de svake, liksom. Yeah. So for me, I didn't want to have anything to do with feelings. Jeg ville ikke ha noe å gjøre med følelser. So every time Sarah was asking me how I was feeling, I didn't know anything. Så hver gang Sarah spurte meg sånn, ok, men hva føler du? Hva dine følelser? Så hadde jeg ingen følelser der. No, are you sad? What's sad? Are you insecure? What is insecure? Så hon spurte meg sånn, du lei deg? Og svarte, hva da lei? Hva betyr det? Hva definisjonen av det? Ja, men føler du usikker? Usikker? Hva mener du med det? Hva usikker? But God was teaching me then. Og Gud begynte å lære meg. That actually my emotions was actually oppressed. At mine følelser faktisk var undertrykte. That actually I had a lot of emotions. Att jag faktiskt egentligen hade extremt många känslor. But I just didn't know how to channel them. Men jag visste inte hur de skulle kanaliseras eller komma ut eller uttryckas. Yeah, and I didn't know how to talk about them. Jag hade inte peiling på hur jag skulle snacka om det. Because yet again, a male don't have feelings. So if I'm feeling something, there's something wrong. Så fordi menn har jo ikke følelser, så hvis jeg føler noen ting som rart, så det noe som rart bare. Oppressivt. Bare trykk, det ikke der. No, but then God was using my wife really to like, okay, how I can explain it was like, I was more like a child in my emotions. Så hvis jeg skal sette ord på det, så var det mer som at jeg var som et barn I mine følelser. Very scared kid. En skikkelig skremt liten guttunge. Didn't know what to do with these emotions. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med disse følelsene I det hele tatt. The best is just to oppress them. Det beste bare late som ingenting. But then God was using my wife really to kind of like call out the godly man that God intended me to be. Så gjennom tid så brukte Gud Sara for å virkelig liksom få trekke ut den gudsmannen Gud egentlig hadde skapt meg til å være, hva hans plan var for meg. And because the problem was like I loved Sara. Men for det problemet var at jeg elsket Sara. But I couldn't relate to Sara. Men jeg kunne ikke relatere til hun. But this is not love. This is not the way love works. Okay. No, but yeah. Jeg kunne ikke relatere og det ikke kjærlighet. Exactly. Now I'm confused. No, yeah, but because how can I understand that? I need to get my thoughts back here. Sorry. No, that's okay. Yeah, love. Yeah, it was not the image of love because love in that sense is unity, and if it's unity, then it means there has to be connection. Yeah, no, Sonia. Ja, for det jeg skjønte at hvis ikke jeg kan relatere til Sara, så har vi faktisk ikke noen enhet. Vi kan ikke koble sammen, og da det ikke det Gud har skapt. Da det ikke kjærlighet. For I kjærlighet så det enhet. Det ikke separasjon. Og vi skjønner hverandre. Which means we can relate to each other in full capacity of emotions. Og det betyr at vi faktisk skal kunne relatere til hverandre I full kapasitet av alle typer følelser. And that is what we have now. Og det det vi har I dag. And it's only something that God can do is we are willing to let God father us.
Og det er bare noe faktisk Gud kan gjøre hvis vi tør å invitere han og la han være vår far og oppdra oss. And show us who we are. Og vise oss hvem vi virkelig er. And not like how I lived, like let my culture views, stereotypical views, hinder the kingdom of God from really flowing through my life. Og ikke la disse stereotypiske tankene, eller mentalitet, eller kultur, bli noe som gjør at vi beskytter løgner som faktisk aldri var ment for oss. Yeah, because we are made in God's image. Fordi vi skapt I Guds bilde. And that is love. Og det kjærlighet. Det liksom toppen av kjærlighet. And that can relate to anyone and everything, in every place and everywhere. Og den type kjærlighet kan faktisk relatere til alle, kan møte alle I alle situasjoner, gjennom alle kulturer. Den kjærligheten på en måte gjennomsyrer alt. Yeah, and even the way I, how I see women now change. Og det også denne måten å se kvinner har helt forandret seg for meg, min type mentalitet gjennom kvinner. Instead of thinking, oh, what can I get? What can I feed my eyes with? How can I lust myself with? I stedet for å sånn, oh, hvordan kan jeg liksom lyste, og hvordan kan jeg på en måte mette øynene mine med disse kvinner? But think more, how can I love? How can I affirm? And how can I build up? Excellent. Så har det blitt helt andre veien, at hvordan kan jeg elske? Hvordan kan jeg oppmuntre? Hvordan kan jeg gi til disse kvinnerne? And actually use full range of capacity of my emotions. Och alltså bruka hela liksom en full kapacitet av friska, sunna känslor. And not be afraid of them. Och inte vara rädd för dem. Like mastering them. Men faktiskt mästra yeah. Dessa känslorna. And it's only the grace of God. Och det är bara Guds nåde som kan göra det. That can really bring a little scared child into full maturity. Det är faktiskt bara Guds nåde som kan ta en liten rädd gutt och uppdra han till att bli en fullvuxen man som faktiskt ser ut som Guds bild. Yeah. And to ask always God to ask God to really expose to really reveal to us truth of who we are. It's a good prayer. En god bön är att alltid spöra Gud åpenbar løgner jeg holder på eller beskytter and reveal truth to me åpenbar sannhet din sannhet om hvem jeg er yeah. And it's not that when you realize oh, I lack in this area in my life. Og det liksom ikke sånn at hvis vi da får åpenbart, ok, her det stort område som ser ut som et svart hull, og her det bare dårlige greier. For eksempel, with me having this emotion and I couldn't relate to my wife and now realizing it, like how to deal with it, it's very simple how to deal with when you discover areas in your life that is actually very immature. It's a simple way of dealing with it. Og vi trenger ikke være redde for disse sånn umodne tingene, eller følelsene, eller ting vi har buret på lenge. Vi trenger ikke være redde for det, men for det finnes en lett, altså, det finnes en lett måte det Gud kan hjelpe oss. Yeah, it's very simple. It's just about having the willingness in our hearts. Det faktisk bare å ha villighet I hjertene våre. And letting God's grace transform us. Og la Guds nåde komme inn og faktisk transformere oss. Because it's not a job we can do. Fordi disse tingene faktisk ikke noe vi kan gjøre selv. Like we can't put ourselves together. Vi kan ikke liksom sette oss selv sammen og like, gjøre oss gode. Oh, I'm gonna raise myself up now, the inner child in me. Jeg skal liksom gå moden opp det her innre barnet jeg har og få det til å bli voksent. And that's also like the essence of the gospel. Og det også det som hele tingen med evangeliet. That it really cuts away pride. At det virkelig kutter vekk alt av stolthet. If we really understand the message of grace. Hvis vi virkelig skjønner nådens budskap og nådens evangelium. Because the essence of the message is that I can't change my life. Fordi essensen jeg kan ikke forandre noen ting. No matter how hard I want to try, no matter how hard I am trying. Uvilkårlig hvis vi jobber veldig hardt, eller prøver veldig hardt, eller vil veldig hardt.
Yeah, we don't have that power. Vi har ikke den kraften I det hele tatt. It's only the message of grace that does that can do that. Det bare Guds nåde som kan transformere. And that's what surrender means. Og det surrender, det overgivelse. Det overgivelse dreier seg om. It's really just like, Lord, I see where you're calling me. I see this truth. Det liksom, Gud, jeg ser hvor du kaller meg. Jeg ser denne sannheten. And just come with your grace and shape me like Jesus. Så kom med din nåde og forme meg til å bli mer lik Jesus. And then the grace of God comes. Og så kommer Guds nåde. Exactly. And when we look like Jesus, God really gets the glory. Og når vi ser ut som Jesus, så det faktisk bare Gud, Faderen, som får all ære. That's the... Yeah. And I think about this scripture, you know, not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord, you know. Og jeg tenker på denne skriften som skriver, ikke med kraft, ikke med styrke, men med... Min makt. Guds makt. And that's the gospel. Og det evangeliet. It's not our power, it's not our might that's going to change. Det ikke vår egen kraft eller vår egen styrke. It's, som skal forandre noe. Det hans styrke. Det hans vidunderlige kraft som gjør en stor forskjell. Yes. Very good. Amen. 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 Amen.